veldig kjekt å se alle sammen. Velkommen til Kokonomics. Og til en samtale som har fått titelen Inhabilitetens økonomi og norske politikere. Og det vel få samtaler som så dagsaktuelle som den akkurat nå. Med meg, jeg heter Brita Strand-Ragnes. Jeg jobber vanligvis på Universitetet i Stavanger. Og med meg her på scenen så har jeg Morten Kinander, som leder for Institutt for rettsvitenskap og styring på BI. Og du filosof, og du leder av Senter for finansregulering på BI, og du finansadvokat og samfunnsdebattant. Så du godt kvalifisert til dette. Einar Lie samfunnsøkonom og professor i historie ved Universitetet i Oslo, og du har forsket og skrevet mye om nyere norsk økonomisk historie. Ola Kvaløy du hjemmelaget. Du professor i samfunnsøkonomi og dekan ved Handelshøyskolen på UiS. Og så vi veldig, veldig glad for å ha med nyslått ordfører i Stavanger, Sissel Knudsen Heggedal, advokat, og har da sin første arbeidsuke som ordfører nå. Så vi en bedre avslutning på den første arbeidsuken det vel vanskelig å få. Vi skal altså inn i et veldig tungt og sammensatt område, og så må jeg bare advare. Altså, jeg er ikke økonom, jeg ikke jurist, ikke politiker. Jeg litteraturviter, i tilfelle dere lurte på det, så jeg har litt sånn rolle som værmannsen her i dag, for her det mye jeg rett og slett ikke forstår. Og hvis det går an å si, det mye jeg ikke forstår, og så det en del jeg ikke begriper. Og så før jeg stiller spørsmål, så skal for jeg har tenkt å ikke snakke, prøve å ikke snakke så mye, men jeg må snakke litt nå til å begynne med. Fordi vi jo, det vet vi jo et samfunn med, som vi slår oss litt for bryst og sier, vi et samfunn med veldig høy grad av tillit. Der jeg. Vi har veldig høy tillit til politikere, til systemene våre, og når jeg har gått inn og sett på tillitsbarometre og innbyggerundersøkelser og sånn, så viser det seg at for det første, kvinner mer tillitsfulle enn menn. Folk i offentlig sektor ekstra tillitsfulle, og de mest tillitsfulle menneskene i Norge, det kvinner i Rogaland. Så jeg sjekker av på alle disse tre boksene her når det gjelder tillit. Og det sant! Dere aner ikke hvor mye tillit jeg har hatt. Og hver gang jeg har to unge barn som liksom begynner å snakke, og hver gang de begynner å snakke ned politikere der uenige, så slår jeg bordet og sier nei. Vi skal være så lykkelige for at politikere i det hele tatt orker å engasjere seg. Vi skal ikke drive, vi kan snakke ned politikk, men aldri folk som står på for oss. Og så føler jeg liksom at nå, de siste månedene, det akkurat som jeg mistet en form for uskyld. Liksom, plutselig så det sånn, folk aksjer og habilitet og svindel, og jeg skjønner liksom ikke hvor dette her skal ende, og så tenker jeg, det tror jeg det ganske mange som kanskje har hatt den følelsen i det siste. Og så tenker jeg da, før vi begynner, for nå skal vi jo inn i masse av dette da, som handler om både økonomisk vinning, det skal handle om habilitet, det skal handle om alle mulige greier, og så tenker jeg, kan du hjelpe oss litt å begynne med, Morten, med dette med hva det vi snakker om når vi snakker om habilitet, og for eksempel dette med når det økonomiske altså innside, og når vi beriker oss feil? Ja, det jo et, eller kanskje mange, vridende spørsmål. I utgangspunktet så er jo det et regelsett for de offentlige ansatte og de som representerer oss, som habilitetsregelverket, og så det jo økonomisk kriminalitetsregelverket som gjelder ovenpå og i tillegg til og for alle, uansett hva slags rolle du har. Men det de har til felles, disse regelverkene, jo et forsøk på å regulere interessekonflikter. Slik at vi skal være sikre på at dem vi enten lar oss representere av, eller som vi handler med, ikke beriker seg selv med på bakgrunn av motiver vi ikke kjenner til. Slik at du da ikke skal ha enten vennekrets eller økonomiske interesser som har da spiller en rolle for beslutningene dine, enten om det å fatte myndighetsvedtak,
eller å ha andre formål med en transaksjon enn det du sier du har. Så kan du ha det, men, men det visse grenser mellom de lovlige og ulovlige der. Og der for eksempel innsidehandel en sånn, et sånt element. Og korrupsjon og bedrageri og sånne ting andre elementer av det. Og det som kanskje man kan si at det skadelige ved dette jo den delen som faktisk går utover beslutningen. Og så det også det som tilsynelatende kan gå utover beslutningene, men kanskje ikke gjør det. Kanskje var helt i orden, men det bare ser ikke sånn ut. Og da nærmer man seg en sånn guilt by association, men det det som habilitet. Det det at du kan assosieres med interesser som kan være forstyrrende for beslutningene. Og så kan du selv være helt overbevist om at de har overhovedet ingenting med sakene å gjøre. Og kanskje når vi ser nærmere på det og graver og får fram dokumentasjon og sånn, så ja, antagelig så lot hun eller han seg ikke påvirke av dette her. Men vi skal altså slippe å gjøre alle disse undersøkelsene fordi det visse ting som folk i posisjon ikke skal drive med av andre ting, selv om det kanskje innimellom OK. Mm. Så det noe med effektivitet å gjøre, og så har det noe med tillit å gjøre. Mm. Det liksom begge de elementene, for det et høy grad av tillit kanskje det mest effektive en styringsform kan ha. Mm. Denne tilliten, Einar, altså, du har jo sett på dette med den historie, altså, du har jo nærmet deg dette fra en historisk synsvinkel også, ikke sant? Og du har jo sett en del på dette, eller skrevet og ment en del om dette med hva når det går altså tillit, sammenhengen mellom tillit og ansvar, kan vi si det? Altså dette med å ta ansvar og fremstå som ansvarlig. Mm. I en politisk sammenheng. Ja, altså det har jo vært ganske grunnfestet hos oss, for så vidt også i de fleste andre systemene, at et av de forholdene som bygger opp tillit over tid, at det ligger et klart og helt og udelt ansvar til sentrale politiske stillinger, men veldig mange andre lederstillinger også, særlig der man har offentlig ansvar. Det har ligget der langt tilbake, og sterkere, kan man si, jo lengre tilbake man kommer. Rykker vi tilbake til 100 år tilbake, og 120 og 150, så ser man jo hvordan statsråder og etatsdirektører for eksempel blir gjort personlig økonomisk ansvarlig for underslag i deres organisasjon, misligheter, og der det egentlig ikke noe snakk om man i en situasjon hvor man har skyld i en konkret og konkret juridisk forstand, at man de facto har gjort noe galt, men det det at man ikke, at man ansvarlig for at virksomheten fungerer, at kontrollsystemet fungerer, og hvis noe går galt, så faller det tilbake på en selv. Og dette på en måte det personlige ansvaret i stillingen har nok kanskje svekket seg noe, og så det jo supplert i nyere tid med det politiske ansvaret, at man ansvarlig for Stortinget, og i parlamentariske bystyrer så har man en prosess som ser nok så likt ut, og hvor man normalt ikke har kommet unna med å si at dette har jeg ikke gjort, eller dette hadde jeg ikke kjent til, fordi ansvaret ligger i posisjonen og stillingen. Og det har nok bidratt til å bygge opp dels tillit, men også mer diffust autoritet til den type stillinger, og bygget opp til noe av det, altså det angriplige for de som overvåker den, den gir på en måte en uangriplighet i autoriteten, at den ligger helt ubeskåret til rollen og funksjonen. Mm. Og så har vi jo nå hatt da en ganske mange saker som da har, må vi være lov å si, svekka, eller i hvert fall rokka ved den tilliten som vi har til politikere, og som da det vi lurer på om kan få konsekvenser. Ola, du skrev tidligere i høst en spalte i Dagens Næringsliv, hvor du gikk inn og kategoriserte litt de sakene som vi har sett, hvor du sier at for eksempel at det forskjell på for eksempel Trettebergstuen og Brenna-saken og Huitfeldt og for så vidt Solberg, Borten Moe. Hva legger du i det? Altså, det mange måter en kan kategorisere dette på.
det jeg gjorde der var å si at det som har vært, fikk nok veldig stor oppmerksomhet, det var den type privatøkonomiske disposisjoner som ble gjort, altså aksjekjøpene til mennene til Huitfeldt og Solberg og Borten Moe. Det er privatøkonomiske disposisjoner som kan være, komme i konflikt med de politiske rollene de har, og som gjør at de kan potensielt tjene penger på dette. Og så har du den andre kategorien som er at du gjør politiske handlinger som er i konflikt med mulige private interesser. Og det var jo i tilfellene Brenna og Trettebergstuen. Og det som var litt mitt poeng der var at den første kategorien med Solberg, Huitfeldt, de er ganske lett å ettergå på mange måter. Hvis du først, når journalistene først fikk komme på at dette var en god idé, la oss sjekke hva aksjer finnes og så videre har, det er faktisk ganske rett frem, altså du bare går inn i, dette offentlig tilgjengelig informasjon, mye av det i hvert fall, ikke alle transaksjoner, mye av det, og så ser du at det her får du interessekonflikter, mens den andre biten, det som er politiske handlinger som kan komme i, og være i konflikt med private roller, det er ofte vanskeligere å få øye på. Og hvis vi ser også på de sakene som var, så var det jo faktisk sånn at i tilfellene Trettebergstuen og Brenna, så ble jo de oppdaget fordi de sto frem selv. Hvis ikke, hadde de kanskje ikke blitt oppdaget. Mens de andre tilfellene, så ble dette oppdaget fordi journalistene fant det ut. Så jeg synes at de viktige, alle disse sakene, det er veldig viktig journalistisk arbeid at man har gravd dette frem. Men jeg tenker at den kategorien som handler om disse politiske handlingene som kom i konflikt med private interesser, eller sammenfaller, rettere sagt, med private interesser, er veldig viktig å forfølge. For der har du, og da kommer man inn på litt andre problemstillinger som har med sånn, næringsinteresser som man kan ha. Man har en veldig aktiv næringspolitikk, der er lobbyisme, bør man gjerne ha, ja. Så kom tilbake til det. Ja. Lurer selvfølgelig på, Sissel, nå, nå sitter jo du midt oppi dette. Hvordan er det å være politiker? Hvordan er det å på en måte forholde seg til dette? Merker du noe endring når du snakker med folk nå? For det første er det veldig, veldig leit at det kommer så mange saker. Så det tror jeg alle som er folkevalgte av helt vi er engasjert, vi bryr oss, vi har lyst til å bidra, og så kommer det så mange negative saker, spesielt på stortingsnivå, regjeringsnivå. Det er jo ikke sånn at de sakene kommer så mye på, av lokalpolitikerne, men det er klart vi rammes alle sammen av negativitet og av kommentarer og sånn, så det har vært ganske trist høst, sånn sett, og sommer også, for så vidt med noen av sakene, så er det nesten så du ikke tror at det er det mulig, hvordan kan det skje, så det er så absurd at du blir litt sånn, litt satt ut, fordi at du forventer andre vurderinger, så ja, vi rammes, det gjør vi, men i veldig liten grad sånn at jeg får kommentarer, det er mer sånn at det går inn over meg selv, at jeg synes det er veldig leit at politikere på en måte du leser mange kommentarer i media og nyhetssending at det på en måte er gang på gang, så er det hovedoppslag å styre dagsorden og styre nyhetsbildet på en veldig negativ måte, og det kjenner jeg at det blir jeg trist og lei meg av. Men ellers når jeg møter innbyggerne i Stavanger og er rundt omkring og sånn, så er det veldig lite at de kommentarene blir rettet mot hverken meg personlig, eller at jeg opplever at de andre oppe i bystyret i Stavanger, som det nå er blitt bystyret fra kommunestyret, så føler jeg ikke at det er sånn. Men vi tar det innover, altså, og det preger oss, det gjør det helt klart, og det er diskusjonstema oss imellom. Men ikke negativt fra innbyggerne, det har jeg egentlig vært skånt for. Mm. På et vis er jeg litt letta, eller jeg vet ikke om jeg er letta eller ikke, når du sier at du også synes at det er vanskelig å forstå at det skjer, for jeg tenker hvis du som ordfører og toppolitiker synes at dette er vanskelig å forstå, så
det kanskje ikke så rart at veldig mange av oss som ser det fra utsiden ikke klarer å begripe dette. Men der tror jeg kanskje at vi litt tilbake til noe av det som dere har vært inne på, dette med forskjellen mellom det å overholde regler teknisk, kanskje, og det å ha tillit. Fordi nå vi jo inne på at vi nå skal ha etterforskning, vi skal finne ut, og så videre. Men hva det egentlig som står på spill her? Hva det egentlig som har... Altså, vil det gjøre noen stor forskjell om den etterforskningen nå konkluderer med at det kanskje ikke var helt... Altså, at dette egentlig var så vidt innenfor, for eksempel? Martin, har du noe... Ja, det jo et... Et både viktig og et vanskelig spørsmål, fordi langt på vei av alle disse sakene her dreit seg om hvorvidt det har vært et brudd på en regel. Hvis det har vært en brudd på en regel, så det helt forferdelig, og hvis det ikke har vært en brudd på en regel, så alt i skjønnstorm. Ja. Hvilken regel har vært brutt i den og den saken? Hvilken regel ble faktisk brutt da Sindre Finnes satt og shortet hele Norge i det de var på vei? Hvilken regel brøt faktisk Ola Borten Moe da han investerte i Kongsberg våpenfabrikk på et tidspunkt hvor alle gjorde det fordi verden var på vei inn i en krig? Regel. Men så oppe dette her så viser det seg at et generelt altså det ser ut til å være slik at det går ganske dårlig med den moralske dømmekraften jo flere regler vi får. Altså den regelproduksjonen og regelomfanget i seg selv har konsekvenser for den individuelle moralske dømmekraften på et litt høyere nivå. Er dette greit? Er det slik vi skal ha det? Er det ok om det fremstår slik? Helt uavhengig av om du var innom dokumenter som du kunne ha sett i forbindelse med en sak du kanskje burde ha meldt deg inhabil i. Og forskning viser det at jo folk har en grunnere moralsk resoneringsevne på områder som veldig regeltette. Og i bransjer som veldig regeltette, så går den moralske dømmekraften ned. Og en del av disse sakene, vi står jo nå midt oppe i en som har med ekspedisjonssjefen på statsministerens kontor å gjøre, for eksempel. Og der det er ikke sikkert at det har blitt brutt så veldig mange konkrete regler, men spørsmålet er vel en sånn overordnet vurdering. Er det slik at ekspedisjonssjefen, som skal lære opp resten av forvaltningen og statsråder i habilitet og sånn, er det heldig at vedkommende selv da i investeringsfellesskap med private equity-bransjen, for eksempel. Det kan hende at alt ok, sånn regelmessig. Men det poenget mitt det er flere ting som kan sies allikevel. Mm. Er det noe av det du var inne på i sted, Einar, dette med at det kan godt hende at det teknisk helt riktig at det andre som har tatt beslutninger på vegne av den som nå får kritikk, for eksempel en ekspedisjonssjef eller byråkrati, eller at ektefeller har gjort noe som man ikke har vært inne på, men at det kanskje ikke gjør så stor forskjell for oss som ser det fra utsiden, og at ansvar noe annet enn regler? Ja, ansvar noe annet enn regler. Og jeg kunne tenke meg å komme tilbake til det, men fange opp litt av det Morten var inne på, for jeg tror det når det gjelder tillit og politikernes tillit hvilket man har, så tror ikke det nødvendigvis liksom samsvarer helt med liksom regelbruddet. Det var jo nå en siste sak med næringsminister Vestre som har brutt en habilitetsregel ved at en avdelingsdirektør som han kjente godt var forfremmet uten at han visste om det. Og det et regelbrudd, og han står frem umiddelbart og sier at hans ansvar. Jeg tror ikke det at det et regelbrudd det tror jeg ikke hefter egentlig ved han, for det en ganske liten sak, og den lett å forstå. Men det tilfelle som Morten så vidt svingte innom med shortsalg på børsen, det synes jeg et interessant eksempel. Fordi
Altså politikere avhengig av tillit, og det tror jeg man kan stykke opp litt fritt etter Hanne Arendt som en pragmatisk tillit. Altså at velgere og de som omkring tenker at politikeren skal kunne jobben sin og håndtere på en måte de utfordringene som ligger der, kan håndtere det. Og så det en moralsk tillit, hvor man tenker at handlingene skal være styrt av et verdisett som man aksepterer og kjenner seg igjen i. Og de fanges ikke alltid opp av regler som ofte henger litt etter og laget for å kunne håndteres og på tidligere saker. Og for eksempel den ene saken i Finne Solberg-saken som jeg nok må si at jeg selv reagerte mest på, jeg tror ikke jeg er unik der, er nettopp det du nevnte, shortsalg mot Oslo Børs, det vil si at man tar en skarp posisjon på å spekulere i børsfall. Og det var da en sånn 10-gangers gearing på børsfall som kom dagen før at regjeringen varslet kommende koronainnstramninger i en sak hvor både statsministeren og ektemannen hadde hjemmekontor i statsministerboligen. Det vil jeg mene at det er feil, fordi at det er jo en habilitet som også rammer statsministeren, som gjør at hun har interesser i børsfall når man presenterer dette. Men antagelig rammes ikke det av noen regler, fordi gjeldende habilitetsregler er knyttet til enkeltselskaper, juridiske enheter, og en indeks som du shorter, det er ikke det. Og dermed så er antagelig det jeg i det tilfellet vil oppfatte som moralsk mest betenkelig, kanskje ikke et regelbrudd, sånn som reglene er laget. Men jeg tror ikke at det hjelper for politikerne som står i den situasjonen, som er avhengig av pragmatisk tillit. Her er det noen som jobber og kan jobben sin, og har verdier som man tenker stemmer overens med de man liker å tenke at de som bestemmer over en har. Sissel, skjønner du denne, altså det som sånn som det ser ut fra utsiden, er jo da at statsministerens ektemann har sittet og ønsket på en måte da, at det skal gå skikkelig galt. Mens, shorta Norge, som Einar sier, mens vi da står i en krise. Hvordan oppleves det for deg som politiker? Nei, jeg tror det er ganske likt for meg som de fleste, at du blir litt sjokkert. Du tenker, hvordan er det mulig? Det er rett og slett ubehagelig lesning å se at det har skjedd. Så du stiller deg litt sånn uforstående til det hele. Så det er jo er ingen problem å skjønne at folk reagerer på. Det, jeg reagerer selv. Jeg synes det er... Det er skikkelig ugreit. Det burde ikke ha skjedd. Og jeg lurer på hvordan har man på en måte den dømmekraften som du bør ha for å da ikke komme i en sånn situasjon. Så stiller man jo spørsmål, hva vurdering er det man unnlater egentlig å gjøre? Det er nesten som man ikke har gjort de vurdering man har unnlatt. Fordi at det er sånn, du kan på en måte ikke ta feil på det. Du plikter å vurdere. Men når du sier mann, hvem er det i denne saken? For det er vel noe av det som er problemet her med hvem. Hvem er det som da til syvende og sist sitter med ansvaret for den vurderingen som mann har unnlatt å ta? Er det Finnes? Er det forvaltningen? Eller er det statsministeren til syvende og sist? Jeg mener jo begge deler. Men spesielt er det jo den som gjør handlinger. Som, når du gjør handlinger, så bør du jo også gjøre en vurdering. Er det her handlinger jeg kan gjøre som i den spesielle situasjonen du er i? Så jeg tenker først og fremst, så ligger det jo et ansvar der, men det er klart at ansvaret går videre enn det også. Sånn at hvis min ektefelle hadde foretatt seg ting, så klart jeg rammes av det jeg også. Og så er det jo den informasjonsstrømmen som nødvendigvis må være der. Når du har roller som er høytstående sverv, så ligger det et ansvar i det også, og det ansvaret må du ta. Og da er jo mannen, eller den som også skal gjøre vurderinger, det er jo også den som er politikeren, den som er folkevalgt og som trenger tillit for å kunne utøve det vervet. Og så er det jo veldig mange nyanser i måten da hva slags type sak det er, hvordan verv du har. De aller fleste folkevalgte i Norge er jo frivillige nærmest, som har et lite verv og som i det daglige har fulltidsjobb. Og det er jo den store mengden folkevalgte i Norge. Men her er det jo, her snakker vi om daværende statsminister. Ja, de graverende episodene har jo vært stortingspolitikere og medlemmer av regjeringen, og også statsminister. Ola, du har bedt om en kommentar. Ja, altså en kommentar til deg, Einar. Jeg skjønner jo også den moralske indignasjonen på en side.
Men vi skal huske at shortsalg i seg selv er ikke galt, og shortsalg er faktisk viktig for å få et velfungerende, ha velfungerende markeder. Problemet med, og så kan man si, det er litt spesielt at mannen statsminister sitter og håper på at Norge skal, at det skal gå ille i Norge, det, men problemet, altså der jeg får et problem med det, er jo hvis en kanskje tenker at han satt på informasjon som gjorde at han skjønte i større grad enn resten av markedet at nå kom børsen til falle. Og hvis det er tilfellet, så er det jo også et regelbrudd. Sånn at det er når du går over det regelbruddet jeg også får enda større problemer med Finnsnes enn at han gjorde shortsalg i seg selv. Da. Morten? Ja, da begynner vi å nærme oss en uenighet her. Jeg vil si at hvis vi kan sammenligne da med en, la oss si vi jobber i en virksomhet, vi er 100 ansatte og den tilfeldigvis er børsnotert eller et eller annet, og sjefen shorter virksomheten, han har kanskje ikke gjort noe galt, eller kona hans eller ektemannen shorter virksomheten. Ja, det er, synes det har vært demotiverende å gå på jobb. Og det er litt sånn vi må tenke på dette her. Hvorvidt shorting er bra eller ikke. Shorting, vi er helt, altså finansiell teoretisk, så er shorting helt supert. Det tar ned overoppheting av aksjemarkeder og slik ting. Og det er jo ikke sikkert at han satt på innsideinformasjon. Antageligvis gjorde han ikke det, for det gikk sikkert an til å regne seg ut i dette her allikevel. Nå gikk det jo ikke sånn som det han trodde det. Det gikk jo tvert imot. Så han tappte jo penger på, det, på denne shortingen, heldigvis da. Nei, han gjorde ikke det. Han gjorde ikke det. Nei. Men poenget er jo da at... Det ville jo vært artig moral i det, men... Dessverre så gjorde han ikke det. Det skulle ha gått mye dårligere. Men poenget oppi dette her er jo at når den man er i økonomisk fellesskap med shorter Norge, og den ene parten har betydelig hånd på ratt over Norge, og den andre parten vil gjerne at det skal gå, eller har store interesser i at det går dårlig, så trenger man ikke, som Einar er inne på, en regel eller tenke at dette kanskje ikke er noe problem. Jeg ser deg, Ola, men Einar sitter og tripper før deg, beklager. Ja, altså det var egentlig akkurat samme poenget, men da kan Ola få ordet, en serie andre eksempler. Nei. Jo, men altså hvis kona til Erik Thorstvedt hadde spilt hardt på Sverige i en landskamp på en måte, og han slapp inn noen mål, så ikke sant, hadde ikke tatt seg godt ut. Så poenget er at du skal være liksom long hvis du tar sats på den siden som man representerer interessen. Nå må dere hjelpe meg litt, for at nå sier du skal være long. Ja, altså at da vedder du med at det skal gå bra hvis man gjør det, og ikke på at det skal gå dårlig. Men bare et sånt tilleggsmoment, vi vet ikke, og det vil vi aldri få vite om det var noe innsidig informasjon, og det skal man kanskje ikke spekulere for mye på, men det er et moment her, ikke sant, når det skjer store ting i bedrifter, fusjonsforhandlinger, oppkjøp, også politiske forhandlinger, så forsøker man ofte å gjemme det bort. Man bruker dekkleiligheter og hytter på landet eller noe sånt. Sånn at med spørsmålet er om regjeringen forbereder en krisepakke, og når man bruker statsministerboligen til del som kontor, og ektefellene har hjemmekontor og er der hele tiden, så skal det veldig lite til at man skjønner at det er noe på gang uten at det har kommet noe eksplisitt informasjon. Og om man ikke har tatt den informasjonen, så burde det være nærliggende å tenke at omgivelsene vil ha grunn til å mistenke at her sitter man på et informasjonsoverskudd som resten av markedet ikke har. Det bidrar til at den situasjonen er mer graverende. Og så er jeg enig, jeg har ikke noe imot shorthandling som sånn. Det er situasjonen her. Ja, men da er jeg helt enig med Einar i det siste her, for at hvis vi styrer eller tenkningen vår helt etter hvor den moralske indignasjonen er, altså alle kan synes at det var idiotisk, eller hva ord man skal bruke på det Finnes gjorde, og vi kan synes lite om at han vedde mot Norge. Hovedproblemet er at han er mannen til statsministeren og kan sitte på informasjon, og det er det som gjør at vi mister tillit. Ja.
Veldig raskt. Jeg mener at det et problem, men jeg ikke nødvendigvis enig i at det et hovedproblem. Hovedproblemet at hun via økonomisk fellesskap også kanskje da kan mistenkes for å vite, altså, å ta, fatte beslutninger ja. Som har med privatøkonomien å gjøre. Eller å bruke landet til å fatte beslutninger som har privatøkonomisk gevinst. Jeg sier ikke at det sannsynlig at hun gjorde det, men det den typen vurderinger som inhabilitetens kjerne. Sånn at det der problemet for Solberg ligger. Men så har vi jo da i tillegg, altså dette her er jo noe som har vakt mye indignasjon, og som vi, som du også sier, Sissel, har vanskelig for å forstå eller begripe. Men så har vi jo da det som du har vært litt inne på, Ola, dette med den andre typen inhabilitet også, som du sier at egentlig kan ha enda større konsekvenser enn det som vi diskuterer nå, nemlig dette med, hvis vi kan kalle det, altså posisjonering, kjennskap og vennskap, altså egentlig det som da er i hvert fall nærmer seg korrupsjon. Ja, så du kommer jo mer i den korrupsjonslandskapet som en helt annen, men som også omfavner dette, vet du, du bedre inhabilitetsregler, men altså, vi har en veldig omfattende, med en rik stat, vi har en aktiv næringspolitikk, vi har veldig tette forbindelser mellom næringsliv og politikere i Norge, og vi har mye lobbyisme, folk som ulike næringsinteresser som prøver å påvirke politikere til å ta beslutninger. Politikere kan bli opplyst av dette. Det ikke alt bare negativt med den type lobbyvirksomhet. Men de kan også få private interesser som de kan ta på politiske beslutninger basert på private interesser. Kanskje så venter det en eller annen mulighet for deg, en jobb for deg den dagen du går ut av politikken i en eller annen bedrift hvis du betjener disse kapitalinteressene i denne bedriften. Her mener jeg at det er masse og der tror jeg det er større penger enn jeg akkurat Finne, som jo hadde tjent mye mer penger hvis han bare satt i et indeksfond. Ingen som egentlig tror at Solberg og Finne har tjent så mye penger på dette, bare for å si det, men det er veldig kritikkverdig uansett. Men jeg tror den siden er en mer alvorlig og komme inn på dette med inhabilitet, og her er en her synes jeg at det er for lite transparens i Norge. Vi klarer ikke å se disse forbindelseslinjene mellom næringsliv og politikere i Norge. Kanskje fordi vi har så høy tillit. Kanskje for høy tillit. Ja. Men der, altså, her tenker jo jeg, Sissel, altså, dette må jo være et stort dilemma, fordi at dette er jo noe som også flere i panelet har vært inne på i ting de har skrevet og sagt. Altså at hele poenget med politikk er jo at du går inn med særinteresser. Du går inn fordi du vil kjempe for noe. Og ofte så har du jo også bindinger på forhånd. Du blir valgt inn fordi du skal få utrettet noe som du kanskje også faktisk har egeninteresse i. Hvordan navigerer man i dette landskapet som folkevalgt? Dette med habilitet, egeninteresse, hvem som får tilgang til hva? Nå har jeg vært politiker i 20 år. Jeg kan aldri si at jeg opplevde det som veldig krevende å gjøre de vurderingene. For det første så blir du inhabil i en hel rekke saker automatisk, fordi at ofte så har vi jo også, i tillegg til at vi har verv i kommunestyret og formannskap og sånn, så har vi styreverv der vi ivaretar kommunen. Og da er det automatisk inhabilitet. Om du sitter i Forus Næringspark som et aksjeselskap, eller Svangerregion Havn som et IKS, så blir det automatisk. Sant? Og vi har nærmest ikke et eneste møte der det ikke flagges habilitet, der folk er fremme på talerstolen og forklarer om styreverv eller roller, er det advokater som kan være klienter. Sant? Det går veldig automatisk, veldig sjelden at vi at noen glemmer seg bort og på en måte ikke gjør det. Og så er det jo sånn også at du springer frem og redegjør for det, og det her kan vi jo, men vi gjør det likevel, det gjør det gjentatte ganger, og så gjør det oppmerksom, og så er det jo organet som sånn som skal ta stilling til det, men det er jo når det skjønnsmomme vurderingen, når det er vurderingstema, hvor nærstående er vedkommende som kanskje er eier av et selskap som da skal ha en avtale med kommunen, eller
daglig leder, eller det ligger kanskje en mulighet frem I tid, sant? De vurderingene, hvis du det helt tatt gjør det, sant? De jo mye vanskelig å få tak I. Og det det jo, av og til så skal vi også vurdere oss frem til at vi innabil. Hvis det for eksempel nærstående venner som har en berettiget fordel, får en økonomisk støtte fra Stavanger kommune, så skal vi jo flagge det også. Og så jo da, hvor går da den grensa? Det sånn at du har vært I vedkommendes 50-årsdag, du da innabil, eller det noe sånn at du må ha en sånn langvarig relasjon? Og, du kommer jo opp I de vurderingene også, men de mye mer sjelden. Det klart at hvis min ektefelle skulle få en avtale med kommunen, så ville jeg jo skjønne med en gang at den saken skal ikke jeg være med å behandle. Men liksom, hvor sjekker du grenser da? Og der tror jeg nok at den opplæringen vi gjør, og nå skal vi ha folkevalgt opplæring I mandag og tirsdag neste uke, og de nye 67 representantene som I bystyret, så det jo nettopp sånne ting vi diskuterer og prøver å angi, men vi har jo en sånn holdning at vi heller flagger det for ofte, og så sier, for jeg opptatt av det motsatte også, det jo at du skal på en måte ikke undre deg, når du først har sagt ja til å være bystyremedlem og ha et ansvar for det, så skal du ta det ansvaret også, og du forpliktet til å være med og treffe beslutninger, også de som upopulære, og de som du måtte, som byen eller kommunen trenger. Så det jo noe med at hvis vi flagger det for ofte, og på en måte inhabiliserer oss, så ikke det heller bra, sånn, så du skal finne den balansegangen med... Ja. Men jeg opplever, I hverdagen så opplever jeg ikke at det et problem, men det jo veldig mye saker på Stortinget vi har sett også. Martin, og nettopp der jo inne på noe av kjernen I dette. For en ting å melde seg inhabil. Men da jo ikke problemet egentlig løst hvis alle melder seg inhabil på grunn av alle mulige tenkelige slags økonomiske interesser rundt omkring. Du en ekspedisjonssjef og melder deg inhabil I halvparten av sakene fordi du har masse privatøkonomiske bindinger, så har du gjort alt etter regelverket, men vi står igjen med et problem, nemlig at den beste eller det mest egnede menneske ikke med på å fatte disse beslutningene og tilrettelegge saker. Sånn at vi, og på den andre siden så det heller ikke bra at man ikke melder seg inhabil, helt åpenbart. Men hva gjør vi da? For det første tror jeg når det gjelder den privatøkonomiske delen, så må vi si at sånn som systemet har vært, det er uholdbart. Man bør sette et generelt forbud for toppbyråkrater og statsråder og politisk ledelse, ikke nødvendigvis folkevalgte, men politisk ledelse til å handle aktivt aksjer som ikke indeksfond. For da det en armlengde avstand. Og så det spørsmålet, hva slags, er det et fett hva slags indeksfond? Vi vil jo egentlig at de private økonomiske interessene skal være sammenfallende med hvordan det går med Norge, som generelt sett. Altså det helt fint å ha private økonomiske interesser, bare så lenge de da trekker I samme retning som de politiske oppgavene, nemlig å gjøre, eller byråkratiske oppgavene, å gjøre landet bedre. Og da bør det da også være et regelverk, som, og ikke bare en sånn lapping på håndbok I politisk ledelse. Så hver gang det dukket opp, for hver habilitetsproblem som dukket opp, så har Støre svart med at man har lagt inn noen setninger I politisk håndbok. Det liksom ikke tilstrekkelig. Det bør være en egen lov eller en forskrift for hvordan statsforvaltningen og toppledelsen kan utøve økonomisk privatøkonomisk. Men hva gjør vi da med den andre biten? Altså, for å få, altså, hvis vi kan ordne det aksjehandel, økonomisk vinning på den måten, du sier der det en... noe som høres forlokkende greit ut. Men hva da med den andre biten, dette med andre form for habilitet, kjennskap, vennskap, posisjoner og så videre? Du har jo nettopp sagt at flere regler ikke nødvendigvis godt for moralen. Hvordan sikrer vi bedre transparens der? Ja, nei, altså, jeg mener det klart det litt trist at vi skal gå mot et samfunn at hadde alle bare vært snille og greier og Kardemommeby så hadde vi knapt trengt regler men sånn det ikke
Og jeg helt enig med Morten på den biten, der man har klare regler for at de ikke kan være i enkeltaksjer, og de tar ikke penger på dette her, men hjelper politikerne for det at det mye bedre å være indeksfond uansett. Men til den andre biten, som det andre type habilitetsproblemer, så mener jo jeg at vi i Norge også burde vurdert å innføre lobbyregister. Det har vært en sånn tenkning i Norge at det er små forhold, og det skal være lett å snakke med politikere og sånt, og vi har jo alle, vi har høy tillit og så videre, men det gjør at det ikke er mulig. Et lobbyregister vil i større grad vise frem hvem som... Et lobbyregister er egentlig kort fortalt at du får en oversikt over ulike næringsinteresser som har møter med politikere. Så er det jo spørsmålet hvilke nivåer du skal gjøre dette på og så videre. Men dette er blitt vanlig nå i EU, USA og så videre, så har han det. Så har han sagt at alle partier i Norge under Venstre tror jeg har vært imot det. Men det er i hvert fall et tiltak som man i hvert fall bør se nærmere på, og fordi at du vil være lettere for journalister å forfylle ting, og her var det noe interessant, de har snakket mye sammen, det kan også være lettere for andre aktører og de som ikke driver med lobbyisme og sier, ja, så Aker og Røkke og sånn, snakker de så mye med næringsministeren, altså, så blir det en oversikt. Jeg tror det er nødvendig i Norge nå. Du nikker, Einar. Ja, jeg nikker. Ja, jeg er helt enig, og jeg tenker at det er et av de tilfellene hvor man kan stille spørsmål om det ikke er sånn at tilliten er litt dysfunksjonell og virker mot åpenhet, nettopp med den begrunnelsen stortingspresidentskap ga mot lobbyregister, at dette har vi kontroll over, og det er nok så åpent. Det er ikke noen god argumentasjon. Men jeg kunne ha lyst til, fordi jeg blir sittende og tenker på det, ikke sant? Vi har jo hatt en serie saker som har begynt med litt sånn rusk og reiseregninger og pendleboliger og habilitetssaker, endt opp i dette. Det har vært veldig mye det siste. Og spørsmålet er jo på en måte om politikernes vandel og moral er blitt dårligere over tid, eller om det er mer det at det avdekkes. Det er et litt annet spørsmål, du har ikke stilt, men jeg skal besvare deg likevel. Fordi jeg blir sittende og tenker litt på det, og jeg tror egentlig ikke det er blitt dårligere. Jeg tror pressen er blitt flinkere til å avsløre ting, så er det nok litt sånn sammenfall. Og det har noe med journalistikken å gjøre, at man har vendt liksom undersøkende journalistikken inn der hvor politiske kommentatorer drev alene tidligere. Men jeg har jo sittet og skrevet noen bøker om politisk historie og et par store oljeselskaper, et som holder til her i byen og Hydro et annet sted, og så sett en del sånne saker på hvordan kontakt mellom selskaper, politikere og embedsverk var i pionertiden. Og der er det jo forhold som virkelig ikke ville gått nå med liksom påspandering av middager og reiser og kontakt fra stortingspolitikere som ber om tjenester og nærmest liksom tilbyr noe annet til gjengjeld, ganske sånn åpent. Jeg husker sak med et selskap, en sentral stortingspolitiker i konsesjonsgivende kommitté som fortalte at hans sønn skulle studere i Bergen og visste at selskapet hadde en leilighet der, om ikke sønnen kunne bo der, og den ene tjenesten er den andre verd og så videre. Og det ville jo den gangen lagt man som man ikke hører det på en måte, fordi at det er en del sånn. Men det vil ikke skjedde i dag, og jeg tror at det er tross alt en tilstramning, tror jeg, rundt, og større bevissthet rundt habilitet og at man skal gjøre ting ordentlig, og at kravene er litt strammet, og at pressen ettergår det i større tid. Bare sånn til allmenn oppmuntring på en måte for alle som tenker at det er et bredt allmenn forfall i politikken. Det er mange saker, kanskje er det sånn, men jeg er ikke så sikker. Jeg tror hovedvirkningen er at vi er nøyere på en del ting, og at det er en del ting som undersøkes nå, og som tidligere passerer i større grad. Så egentlig da det som
har skjedd nå, alle disse sakene, det egentlig en god ting. Det egentlig ingen grunn til å miste tillit. Fordi vi jo, jeg vil ikke, det siste vil jeg ikke ta inn, for det veldig lite tillitsvekkende en del av de sakene, og uten å gå tilbake der vi var, så det jo noen se-momenter i noen av disse sakene som veldig lite bra. Men det godt at det avdekket, og det gjort et viktig arbeid for å gjøre det, og det at det kommer frem, og at man får en større oppmerksomhet omkring det, tror jeg virker veldig skjerpende, men så må man følge opp med noe som faktisk, en ting regler og registre som virker et stykke på vei, men egentlig har gjennomtenkt forhold til hvordan man vil fremstå og hva som gir habilitet og bindinger og uavhengighet. Det tror jeg nok vil sildre ut av dette når alt kommer til alt. Da altså tiden fløyet, og vi, det en del av som skal videre, så vi nødt for å si tusen takk for nå, men jeg må si at jeg føler meg faktisk, det hadde jeg ikke trodd, men jeg føler meg litt letta. Jeg faktisk litt gladere nå enn jeg var da vi begynte. Fordi jeg ser ikke som... Jeg kjente at nå kanskje jeg har fått tilbake litt av uskylden, eller fått... Ja, jeg lurer på det. Men jeg har lyst til å si tusen takk til dere for at dere var med, at vi ble litt klokere, i hvert fall gjorde jeg det. Tusen takk til Einar, til Ola, til Sissel og til Morten, og tusen takk til dere for at dere kom.